Hjertelig velkommen til Radio Nordre Media, og hjertelig velkommen tilbake til Filmklubben. Dette er den 18. gangen du er med. Ja. Og det er jo helt vilt. Helt vilt. Jeg sa vel at jeg skulle stoppe på etter 100 filmer, men så kom det da 5 til ramlende ned, som jeg har sett de siste ukene, og da tenkte jeg at disse her, de må du få sett. Mhm. Oi, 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 gud bedre. Det... Men, du kommer til veldig, nok ikke til å være med i så veldig mange flere filmklubber nå, siden du begynner jo å, du begynner å nærme deg sluttet av bunka. Så. Ja, jeg... kanskje jeg... Hvis det er filmen, og kanskje jeg tar at det kommer til gang nummer 20, men det, jeg vet ikke, jeg vil ikke love noen ting. Ja, siden sånn, det er jo enda noen igjen av filmklubber, men en gang så må det stoppe. En gang. Ja, jeg får liksom ikke lov å være med på gang nummer 32. Nei, jeg har også lyst til å begynne å bli tre siffra, og sånt, og det blir litt mye. Og så er det jo rett og slett fordi at man kan ikke ha et prosjekt gående for alltid heller. Nå er prosjektet rundt et år gammelt, så... Da hadde jo holdt ut en god stund. Ja. Det er helt, helt vilt. Men jeg tror nok ikke det blir mer enn maks 2 ganger til. Ja. Ikke sikkert det en gang. Men... Man kan jo ikke stjele alle filmene heller. Ja. Og... Har du noen logikk i filmene, eller er det bare fem rene filmer? Når jeg ser på de logikk, så er det vel wow-faktor. Wow-faktor, ja. Hva er den første? Du ser filmene og tenker wow. Hva er den første filmen her på denne lista? Første filmen er en film fra 2021. Ligger på Viaplay og heter Uncharted. Ah, med... Basert på spilserien Uncharted, med blant annet Tom Holland. Yes. Og han der... gubben jeg ikke husker navnet på akkurat nå. Ja, Tom Holland, som hadde crush på Zendaya og digget Uncharted-spillene. Og se hvor han havnet. Ja. Fikk både hovedrolle og dama. Ja, det er... Mark Wahlberg heter han. Med også Antonio Banderas. Men interessant. Og dette er bare på Viaplay. Det var i hvert fall der jeg så den. Yes, det er veldig masse greier som er kun på Viaplay. Du får nesten kjøpe deg en måneds Viaplay og bare stenge deg inn en måned og se alt som er på Viaplay. Ja, kanskje. For å bli ferdig. Kanskje det jeg må gjøre, egentlig. Ja. Jeg tror ikke det er noe annet jeg kan gjøre, liksom. For hvis noen i Viaplay hører på, spons oss med et års abonnement. Yes, så skal vi snakke fint om Viaplay i filmklubben. Yes, det skal jeg. Den neste på listen er en film fra 2022, ligger på Disney Plus, og heter The Menu. Det er jo som en skrekkfilm. Det er ikke en skrekkfilm, så det står skrekk, men det er ikke skrekkfilm. Det er ingen jumpscare, det er ingen dæmoner som løper etter deg. Det handler basically om en gjeng med rikfolk som blir invitert ut på tidenes mest fancy restaurant ute på en øde øy. Der de skal få servert liksom The Menu, som er liksom dagens meny, er spesial satt opp for å tilpasse disse folkene som kommer ut, og har blant annet Ralph Fiennes i hovedrollen. Altså, tenk deg Voldemort som kokk.
Åh, hjelpes meg. Det hadde det ikke, er jeg en hadde ikke film. stolt på, jeg hadde ikke stolt på det. Det er en skrekkfilm, står det. Men det er ikke en skrekkfilm. Ja, det er noe Det er liksom, comedy, horror, det er som... mystery og thriller. Ja. Det er liksom, hva gjør det til? Skrekk. Hva gir det den Ja. tegen? Hva er det som gir det den tegen? Jeg vet ikke. Kanskje det at det er som denne creepy stemningen som er på den øde øya, liksom. Det er liksom ikke hvem som helst som får lov til å komme inn. Det er som... bagatell i Oslo. Du må liksom ringe inn og bestille bord, og så kanskje du er heldig å få om et års tid. Wow. Så det er sånn en uber-fancy, sikkert mat som ingen av oss to liker. Ja, det er ikke viktig å gå på sånne dyre fancy restauranter, det er jo ikke noe godt. Men jeg tror det kostet $12,000 å komme ut. Ah, mener det, hva? Ah, hjelpes meg. Litt sånn den der restauranten under, så koster det 5000 eller noe sånt for et måltid. Ja, ja det men det er i hvert fall, jeg tenker du som liker liksom Harry Potter-universet og liksom Ralph Fiennes, så er det en film du absolutt burde titte på. Nummer tre er den eneste norske filmen på dagens liste, en film fra 2014, ligger på Viaplay og TV2 Play, nemlig Kraftidioten. Kraftidioten, den... Ah, ja, det navnet var jeg hørt. Jeg snakket jo med deg når jeg så den, og sa at den her, den må du se. Det er rett og slett en utrolig deilig film, med liksom... Kall det her for den norske Endgame. Med tanke på hvor mange kjente fjes som er i den. Jeg nevner Stellan Skarsgård, Pål Sverre Hagen, Kristoffer Hivju, Jakob Oftebro, Anders Basmo Kristiansen, Jon Øygarn, Tobias Santelmann, Stig Henrik Hoff, Leo Ajkic, Arthur Bering, Kåre Konradi, Atle Antonsen, Jan Gunnar Røyse, til og med han som spiller Geir Gatsby er med i en liten rolle. Det er liksom, alle sammen er med. Få alle sammen inn. Wow. Åh, det var bare en eventyr av en film å se. Jeg kommer definitivt å se Kraftidioten en gang til. For den var bare wow. Og basically så handler det da om den svenske lastebil, eller ikke lastebilsjåfør, men brøytebilføreren som mister sønnen sin til narkotika, og som bestemmer seg for å ta hevn over den norske narkokartellet. Oh wow. Men hvor denne her kan ses? Som jeg sa til deg, den kan ses på TV2 Play eller Viaplay. Ja, to ting som DVD. Jeg mangler. Liksom, to ting som du mangler. Jeg var heldig og fikk lånt Viaplayen til en kompis når jeg så den. Så hvis du hører på, takk skal du ha. Hjelpes. Hjelpes. Og den fjerde filmen er en romantisk liten sak som jeg gråt mange ganger for når jeg så den. Det var en scene jeg gjerne skulle ønske var der, men for ikke å spoile, så vil jeg ikke si hva det er. Men hvis du ser filmen, så vil du nok skjønne hvilken scene som jeg skulle ønske var med i filmen. Den kan du se på TV2 Play, og heter Then You Came. Det høres så feil ut. Then You Came har da blant annet, eller Asia Butterfield, eller noe sånt han heter, blant annet kjent for Sex Education, og hovedrollejenta spilles av Maisie Williams, kjent fra blant annet Game of Thrones. Og det handler da om denne hypokonderen, han gutten hypokonderen, som går til en sånn støttegruppe for folk som har kreft og det, og blir kjent med den kreftsyke jenta. Og hun bestemmer seg for at de to, de skal være venner. Hva år er den her fra? 2018 er den fra. Ja, jeg kan ikke finne noen steder. Den var på TV2 Play når jeg så den. Ja. Alt er på TV2 Play, fytte grisen.
Then you came. Veldig irriterende at alt skal være der. Jo da, den er her. Mm. Den er også på, Viaplay kom det opp, men der må du leie den. Ja, det er ikke vits. Jeg leier ikke filmer. Nei, ikke heller. Men i hvert fall, den filmen var utrolig fin, og bare, ja, jeg gråt. Nesten. Nesten. Den siste filmen er noe som man ikke gråt over. Eller du kan sikkert gråte av den, men ja, jeg vet ikke helt hvorfor du skulle gjøre det. En film fra 2021, også på Viaplay. Og filmen heter Nobody. Nobody wants... Nei. Nobody med blant annet Bob Odenkirk, kjent som Saul Goodman i Breaking Bad og Better Call Saul. Nobody handler da om en fyr som er en nobody, nemlig en fyr som blir oppringt for å rydde opp under diverse skandaler. Og når denne nobodyen da bestemmer seg for å tråkke ut av liksom retirement, så å bli en nobody igjen, så bryter ting løst. Og det er da med blant annet som sa Bob Odenkirk og Christopher Lloyd, kanskje mest kjent som Doc Brown i Back to the Future. Ja, Back to the Future som jeg ikke har fått sett enda. Og du har ikke sett de heller? Uff. Men de er det vel noen som har anbefalt den hjemme? Ja, så de er på lista. De er på lista, det er bra. Men det var filmene på dagens wow-liste. Fra bunn til topp. Nobody fra 2021. Then You Came fra 2018. Kraftidioten fra 2014. The Menu fra 22. Og Uncharted fra 21. Jepp. Og da må vi jo ta og si takk for at du hørte på. Enten om du hørte på oss live på Twitch, eller i opptak på Spotify, iTunes, YouTube, hvor enn du liker å høre på podcast. Ta og sjekk ut linken i beskrivelsen, spesielt discord.nordromedia.no. For der kan du snakke med meg, Mathias, og hundrevis av flotte andre gardenfortelever. Du kan spille med oss, chatte med oss, kanskje du kan finne en event du kan dele dine felles interesser med i introduksjonsrommet vårt. Eller bare prate generelt skitprat på hovedchatrommet. Og med de bevilgede ord så kan vi jo si at introen og outroen er laget av Katrine. Og ja, hjertelig. Farvel fra Radio Nordre Media!